Her i landet har vi trolig gått på ski i 3-4000 år. Helleristinger og rester av skifunn i myrer forteller om gammel norsk skitradisjon. Med anvendt i over Europa trodde at ski var noen slags lange sko, så utviklet vi i Norge skiene fra enkel bruksredskap til de skiene vi kjenner i dag. Sondre Nordheim i Morgedal laget det en kunne kalle de første moderne ski, med innsvinga sider og med stive vidjebann rundt hælen, slik at han kunne styre skiene som han ville. Øsmund Kleiv er mellom de få i Morgedal som ennå kan lage et par ski slik det ble gjort for 100 år siden, på Sondre sin tid. I denne filmen skal vi følge Øsmund, fra han høgg den gamle Furusgata til han er ferdig med skiparet. Med skarpslipen øks er Furua snart ned. Økseskaftet er målestokken. Fire gode skaftelengder skulle vel passe til skilengda. I Telemark laget en ski av furu, og skimakerne gikk ofte lange veger på leit etter ei rettvaksen tørrfuru. Stokken er for tung til å bli båren heim heil. Øsmund kløyver stokken med trebløygar og med øksa. Først i to, og så i fire. Av en rett kløvd stokk fikk en to par ski. Øsmund grovhugg emna ute i skogen. Han ber ikke hjem tyngre enn han treng. Det er enda tungt nok. De grove evna vært lagt til turk i lengre tid. På gjellen eller en annen varm stad. Når evnet er tørt, kan skimakeren børje for alvor. Øsmund tek først en mal, det vil si en ferdiglaga skiform, og rissa den av på det nye emnet. Skiforma har innsvinga sider, 8 cm ved bøyen, 7,2 cm ved hølet til bandet. Litt breiare bak, 7,6 cm. Lengda er 2,30 m. Den så kjende Sondre-modellen. Så tek Øsmund øksa i bruk. Med den skantar han, eller råhogg evne til. Skantar inn til streken på båe sider. Skantar oppå og under, til evne er omlag 3 cm tykt hele veien. En skimaker var en framifrå handverker. Øksa, som var viktigaste redskapen, måtte førast sikkert og nøyaktig. Et lite feilhogg, og evner bare brukandes til ved.
Østmund har halde i ei øks før, men enda han er påpassen når han nå skantar ut det som skal bli bøyen, havet på skia. Østmund börjar så skante ut själva forma. Han brukar bära också till skia är nästan färdig. Sondre Norheim var ikke alene om å lage ski. Broren, Eivind Mostaul, var kanskje den beste skimakeren på den tid. Men konstruksjonen er Sondre sin. Hans innsvinga form fra 1870-åra har vært modellen for alle konkurranseski senere. Husmannen lyfte med et skiløyping opp til kunst. Når Østmoen har brukt øksa så langt han ser tenlegg, tek han siste finpussen med høvelen. Evne vært glatt høvla langs kantene, oppå og under. Sjølve tuppen, eller havet, som telemarkingen sa. Den ble alltid utformet litt omframs. Det er med kniven Østmoen gjør dette. Kniven er kunstnerverktøy i en hand som kan. Tuppen, havet, det er skimakarens varemerke. Hver hadde sitt særpreg. Sondres sine ski hadde mjuke, vakre former med et hakk på undersida, slik Østmoen nå etterligner. Den store gryta henger i skora, vattnet koker. Det er bøyen som står for tur. Emnet er tynnhøvla der bøyen på skiene skal bli. Og Østmoen seter over den kokende heite dampen fra gryta. Andre skimakerer, de pakka endene og inn i striesokker før de vart sett over dampen. Det skulle hjelpe. Bøyen er noe av det vanskeligste med hele skimakerkunsten. Det gjelder å få bøyen riktig forma, ikke for brå, heller langvåren. Med langbøyg flaut skia lettere i løsnøen.
Etter ei tid i dampen vart endene mjuk og medgjerlige, og Østmond set dei fast i skibøya. Det er et apparat, eller en slags presse til dette bruk. Stovelaftet vart også brukt som skibøye, da helst av slike som fjuska litt i skimakerfaget. Østmond eller og varmer bøyen både lenge og vel. For nå er det bare å leve i vona en dag eller to med skia turker. Vil bøyen stå, eller vil han flate ut att? En skimaker som ikke greide å få bøyen til å holde seg på skia sine, han vil ikke livberge seg lenge med det yrket i Telemark. Østmond kan korte sjå eller vite om alt har gått vel, etter at skia nå er ute av bøya. Men gammel røynsle sier at kjørebrær er nå bøyen, så er en sikrere på at han vil holde seg. Det er særlig i mildvær, i tøyren, at det leter på. Så Østmond kjørebrær nå båe sine 60 centimeter fra bøyen og innover. En teledøl må alltid pynte litt på ting han har gjort. Skia skal ikke bare være gode for foten. De skal være gode for auga òg. Med rismåta dreg Østmond opp tre parallelle render oppå skia og bryt den glatte flata. Rendene kryssar hverandre i bøyen og liksom framhevar den krumme, fine forma. All redskapen Østmond brukar er den same som skimakarane brukar for 100 år attende. Nå står hølet til bandet for tur. Hølet blir båret litt bak midten, for skiene skal være litt framtunge. Hølet må ikke være for stort. Vidjene som skal gjennom og tjene til bindinger må ikke slarke, men sitte godt fast. Vidjer, det var noe en hadde på lager i gamle dager. En lager ei ferdig i hobbale, tida mellom våron og slåttån. Men en kan også gjøre som Østmond må gjøre nå, hente deg når en trenger deg. Til skibinding vel Østmond ut slanke nyrønninger av bjørk,
så kvistfrie og reine som rå. Med kniven dreg han borken av, før han börjar å vri deg til bandet. Skibindingen ned gjennom tiene har vært tåband. Tåband av vidjer. Så for en 200-300 år siden kom noe nytt. En halvbinding, liksom, i tillegg. Den gikk fra tåbindingen og midt under foten til ilken, og ble kallet ilkeband. Det virkelig nye kom med Sondre Norheim og hans hælbindinger. Vidjebandet ble forlenget fra ilken, til attom og rundt hælen. Dermed kunne Sondre binde skiene fast til føtene nett som en moderne utforkjører. Sondre var tekniker i løypinga si. Han sto ned i bratteste ufser og liar i stor fart. Skia måtte lystre, svingteknikken virke. Avslutninga var gjerne ei full sløyfe, ei hekt, de kalla, eller en elegant telemarksving. Ordet slalom har også kommet fra Telemark. Sla tyder liten skråning, og lom som tyder spor, helst skispor i snøen. Slalomer var snart lagd i stadig brattere og mer ulent lende, og kravene var større både til skimakerne, til ski og til bindinger. Østmund dobler tåbanda først. Og for at vidjen ikke skal slarke i hølet, så slår han inn en liten treplugg på hver side. Så vart hælbanda dobla og fletta godt sammen. Banda vart laga til foten, eller rettare skoen som skal bruke skia. Og når vidjene turkar, vart de stramme og seige og held godt fast. Skiene for 100 år siden var flate og uten rand, eller meit, på undersiden. Når blautveden var sliten bort, så styrde de harde åringene i skia. Slike ski var det at Sondre Norheim løpte sine uvyrslåmer med. Slike ski ble Torjus Hemmestveit verdensmester på i Amerika i 1891 med en lengde av 34,5 meter. Og Fridtjof Nansen gikk over Grønland
med ski laget etter telemarksmønster, og slo fast at skiløping er en kongelig idrett. Åsmund Kleiv er ferdig med sine sondre ski. Det står bare att å prøve deg i silkeblank Morgedalsnø.